Hallo, Ivy. Hyggelig å se deg igjen. Hyggelig å se deg. Vi skal jo lage podcast igjen da. Absolutt. Det er veldig spennende. Det er jeg som står på planen i hvert fall. Så vi Wild Nittedal podcast, det er jo noe vi har hatt lyst til å gjøre lenge det. Ja, det er noe helt nytt. Og så skal vi i dag prate litt da. Ja. Om jakt. Wild Nittedal generelt. Wild Nittedal generelt. Veldig bra. Kan du fortelle litt om hva er Wild Nittedal? Wild Nittedal, det er en ungdomsgruppe som Åge Alexander Foss, han startet den. Sammen med noen ungdommer. De startet veldig det små. Og så har vi bare vokst og vokst siden en gang, og har fått i mange fine turer. Og det gjør at ungdommen har et veldig unikt støtteapparat, miljø rundt seg. Ja. Som, det er ikke alle som har foreldre som kan lære dem om jakt og fiske og alt mulig rart. Så da er det åpent for alle sammen at de kan bli med i Wild Nittedal og lære av folk som har drivet med det stort sett hele livet. Da. Så vi har jo Åge, og vi har Anders, og så har vi Bjørn Berntsen er veldig mye med. Han kan sakene sine. Han kan greiene sine. Og så har vi jo hatt med Aril på tur. Alle de her er ting som har, eller folk som har drivet med det vi har lyst til å lære lenge. Så det er helt unikt i forhold til å fly rundt alene og prøve å lære seg selv. Da. Ja, så drar vi jo på småturer på både småvilt og storvilt. Ja, det er dagsturer og det er helgeturer en gang iblant. Og alt det her gjør lederne frivillig, så det er jo det som er så... Ja, det er kult. Det er så unikt. Det er creds, ass. Så det blir veldig små egenandeler for å være med på turer som... Altså, du kan kjøpe guida turer som koster flere tusen kroner, og så får vi akkurat det samme, nesten gratis. Altså, vi betaler bare for... en liten andel for maten og jaktkort og alt det der. Lederne gjør det her helt gratis. Så det er kung, ass. Det er helt unikt. Så det er jo... De gjør det veldig lett. For at vi driver med jakt av en grunn. Det er... Det er moro. Det er adrenalinet. Det er absolutt... Har noe med adrenalin å gjøre. Når du går i skogen og... Ja. Du vet aldri hva som dukker opp. Nei, altså, det er noe spesielt med det, fordi at jakt, det kan både være, du kan jo nyjakte, og gå en hel dag og nærmest spise en brødskive mens det går, og så kan du jo... Gå med hagla på hofta og ikke vite hva som kommer. Ja, og så kan du stoppe og fyre et svært bål, og altså, som jeg har hørt flere si da, er at jakt er en dum unnskyldning for å være i skogen og på fjellet. Ja. Og så er det en bonus hvis du får skutt noe, eller ser noe. For at det har jo du også opplevd, er at når du havner i en fuglesituasjon for eksempel, da, fordi det er jo fugleakt vi har drivet mest med. Er det bare fyra? Ja, altså, du blir jo, hele verden rundt deg forsvinner jo, når du hører vingeflaps. Ja. Det er jo en helt sinnssyk følelse, så du er jo shaky mange minutter etterpå, fordi at du ser en fugl. Ja. Det er ikke alle som ser på det på den måten, men altså, når du går med et våpen i skogen og... har muligheten til å skyte din egen mat. Det er en helt enorm følelse det, altså. Ja, det er rått. Så skjøt jeg jo min første fugl. Ja, kan du ikke fortelle litt om det? Jo, det kan jeg. Jeg var i Trondheim. Ja. Bort på der, da. Og jakta på fjellryp, egentlig. Men så gikk vi noen små kratt, og så kom jeg over en dump. Over en haug, da. Og så på andre siden av haugen så fløy det opp en lirype. Oh. Så den fløy opp på 10-15 meter, og så skjøyte den på rundt 17-20. Og så ble det ful, da. Hvilken fjell var det her du drev på, da? Nei, det husker jeg ikke. Det er hemmelig. Det er hemmelig ingrediens. Man må holde grunnplassen for seg selv. Står i boka. Ja, ja, men hvor mange dager var du borte, da? Borte en 3 dager, tror jeg. Så dere mye ful, eller? Vi så sånn 4 fugl per dag, cirka. Mm. Jeg har skjøyt mange skudd før du traff den. Fyrte 3 skudd først. Ja. Eller bomskudd. På andre fugler. Ja. Og så siste dagen da, så hadde jeg gått tomhent i 2 første. Mm. Så siste dagen så falt den da.
Ja. Utrolig deilig følelse. Ja, det helt rått, altså. Nei, unikt. Og det er noe med at det skjer på slutten også. Ja. For da altså, drar de uten fugl, så er det jo, det kan være litt, eller hvis man i fjellet, så er det jo fint uansett da. Jo, og så fikk jo de andre på jaktlaget fugl. Ja. De to første dagene. Ja. Så gikk jeg der litt tomment, var litt sånn, hang litt med huet. Ja. Og så, ja, jeg får vel bli med tredje dagen nå. Ja. Så ble jeg med oppe i fjellet, og jeg var jo egentlig ganske gira på jakt. Mm. Og så kom jeg opp dit, og så fikk jeg fugl da, og utrolig morsomt. Ja, det er noe med at hadde jakt vært lett, og at du hadde fått fugl hver gang, så hadde det ikke vært like gøy. Nei, nei. Det er noe med at, at du skal, at det er gøy når du har gått tre dager i skauen uten å ha hatt noen skuddsjanser. Det er noe det da. Og så plutselig så får du flere skuddsjanser på en dag da. Skjedde meg forrige helg, jeg var på Krøderen, og vi gikk i flere timer. Vi hadde, etter cirka fire timer da, så gikk jeg gikk med faren min. Så kom vi ut av noe skikkelig krattskau. og så var begge, vi hadde liksom mistet helt håpet da, for ja. vi hadde hørt en århane da, så ingen var klare for det. Men på 10 meter så lettet jeg en røy, og det var kjempesjanse altså. Men begge, jeg fyrte av ett skudd og bomma først da, og så fyrte pappa to skudd og bomma. Ja, ok. Og så gikk vi vel noen timer til da, og så gikk vi tilbake til hytta, og så bestemte vi oss for å bare prøve oss en liten runde til. Ja, ja. I noen krattskau. Egentlig ganske, ja det var vanskelig der. Det har vært forsøk, ja. Ja, og da tror jeg vi var oppe i 10-12 situasjoner på en time. Oi. Og det er jo... Da merker du at det er verdt det, det er å være på jakt. Ja, ja. For at altså når du har gått så lenge og hatt så få sjanser, så er det lett å henge litt mye. Men det er liksom det, derfor vi jakter. Ja, ja. For at når det først skjer noe, så er det så utrolig gøy. Det skjer jo ikke alltid noe. Og så er det noe med det der at det først skjer noe, men det å også treffe, ja, det er sjukt. Jeg har skjøtt en jerpe, men... Oi! Det er, jeg bomma jo på den der røyen som var kjempesjanse da, og så bomma jeg på en orrhøne og en orrhane, som egentlig var veldig gode sjanser. Men nå er det... Jo, men... Det er jo det er noe av det jeg må fyre av skudd også, det er jo adrenalin det, det er jo en bonus hvis du greier å treffe, fordi altså, du vet jo aldri hvor fuglen flyr opp, det skjer jo på få sekunder. Det gikk jo et år før jeg fikk fugl, etter jeg tok egenprøven. Ja. Så det tar jo sin tid, og så må du jo... Være nok på jakt til at du skal se nok, og så må du treffe også. Ja. Nei, første fugl jeg har skjøtt, den skjøtte jeg faktisk, den satt i et tre da vi, jeg og faren og broren min hadde lånt hunden til tante og onkeren min, en engelsetter. Ja. Hvor var det? Det var i Charlottenberg i Sverige på dagstur. Okay. Det var for 2 år siden, og så gikk vi hele dagen, ingen stand, ingenting. Fordi det var veldig varmt og tørt, ja. Så går vi til bilen, og så bestemmer jeg meg for å, det gikk en sløyfe rundt hvor den skulle kjøre da, så bestemmer jeg meg for å gå gjennom der. Så akkurat når jeg kommer til bilen, eller når jeg ser bilen da, ja. Og dem med broren min og faren min står og skifter, så peker broren min bare rett inn da, så satt det et orrfuglkull. Oi! Og så sa han, for han hadde jo lyst til å være med og skyte han også, så han sa, nå venter du. Men jeg fikk jo bare helt overtenning, så jeg bare løp, og så satt meg i tre da, men det satt så mange, så hvis jeg bare hadde ventet, så hadde sikkert alle fått fugl. Men det var bare, jeg var bare så gira. Det var bare første gangen jeg hadde liksom sett... Ja, men den er forståelig. Ja, så da... Da var det bare beinet. Da var det bare beinet og skyte. Men samtidig så skulle jeg ønske at... At det på en måte ikke var min første fugl da. Fordi at når den sitter, altså når jeg er ved bilen og sånn, så føles det liksom ikke like høytidlig som når jeg sitter, eller har gått i mange timer og er langt inn i skogen. Den ser jeg. Men da likevel, det er jo kjempegøy. Jo, men fugl er fugl. Det er jo det. Men du fisket litt i sommer, gjorde du ikke da? Jo, fisket på Vestlandet. Ja. Absolutt. Fiska makrell. Ja, ble det noe? Det ble en på meg. Alle andre fikk sånn 5 hver. Ja. Så jeg hadde ikke helt dagen.
Det var nok fordi de beste fag glemte å si skitt fiske. Ja. Ja, det Kåre sin skyld. Ja, det Kåre sin skyld, ja. Absolutt. Så jeg, det ble ikke noe på meg, men der er det også sånn. Vi skulle dra etter en uke, ja. Og så siste dagen så får jeg fisk. Ja. Og da var det sånn, vi hadde kastet, og det var liksom på jakt. Mm. At da var det sånn, alle andre fikk, og jeg kjente at jeg ble sånn lei. Mm. Og så siste dagen så får jeg fisk da. Altså, det er ikke like stort som fugl, men det er jo selvfølgelig litt gøy å få fisk også. Jeg har også vært borte der, og at jeg var i Saltstraumen med familien min, og jeg tror de andre, eller familien min, fikk nærmere 50-60 fisk. Ja, vi er der. Og jeg fikk en av dem. Ja. Og så, når vi har vært på ture med ungdomsgruppa også, oppe i Åsmarka, alle gangene vi har vært på Pilka, mm. Jeg har ikke fått noen ting. Og jeg tror alle andre gangene alle har fått, da, unntatt meg. Så det, jeg vet ikke helt hva som er grunnen for det. Kanskje Åge glemte å si skittfiske? Ja, han har gjort det, skjønner du. Og så Åge, han setter seg veldig til rette alltid. Han har alltid med skikkelig god stol og saueskinn og hele pakka. Jeg kommer jo gjerne i kortsokker og har glemt stol og litt sånn... Det er litt sånn... Da må jeg bare finne en stubbe, da. Ja, må jo nesten det, men det er litt vanskelig på isen. Den ser jeg. Den ser jeg. Men hva er dine ambisjoner? Hva er det du har lyst til å oppnå i ditt jaktliv? Jeg har lyst til å oppnå hygge, rett og slett. Ja. Ja, men jeg mener det. Bare dra på lange jaktturer med hyggelige folk. Ja. Drikke masse brus og så dra ut på jakt morgenen etter. Mm. Hva ser du for deg? Fordi du har jo bare drivet med fugljakt enn så lenge. Ja. Det har jeg også. Men hva er det, ser du for deg at det er det som kommer til å bli favoritten etter du får prøvd storvilt? Eller, jeg tror nok det er litt mer action på fugljakt. Ja. Og så tror jeg nå jeg skal ta storviltprøven, men jeg vet ikke om jeg kommer til å jakte så veldig med storvilt. Nei. Så jeg, det er morsomt å prøve. Det er morsomt å prøve, absolutt. Så får jeg se om jeg liker det. Fordi jeg er ikke den personen som sitter mest i ro, da. Nei. Det er vel ikke du heller, kjenner jeg deg rett. Nei, vi er ganske like i sånn sett. Så, som for eksempel din storebror, da, som er min barndomskompis. Ja. Konrad Slingstadli. Han er jo veldig, eller vi er jo kompiser fortsatt, misforstå meg rett der. Instagrammen til Konrad kommer bare der. Nei, men han er jo blitt mer frelst av storvilt. Ja. Men han har også lykkes i storvilt, da. Absolutt, han har jo fått noen rådyr og noe greier. Ja, og litt for litt siden så skjøt han to rådyr på en dag, det er jo... Ja, det er rått, ass. Du ble i rådyr. Ja. Da vet du at det lykkes. Ja. Nei, så jeg skjønner... Da hadde han riktig nok en stol, da. Men jeg skjønner på en måte... Eller det som er morsomt med storvilt, da. Jeg har vært med på elgjakt en gang, og det jeg synes er gøy med det er når man først lykkes, så det blir liksom, det er liksom sånn småvildjakt, at du lykkes jo ikke alltid der heller, men du kan ha dager hvor du skyter veldig mye, og se fugl overalt og sånn. Mens på storvildjakt så er det ofte at du skyter en elg eller noe sånt, da. Men når du først skyter en elg, på mange 200 kilo, så er jo det er jo så klart at det er jo et adrenalinkick som ikke kan måle seg med en fugl. Det blir jo middag, det. Ja, det blir jo det. I hvert fall til fire. Ja, jeg vet ikke hvor mye du spiser, men hvis det er fire av deg, så kanskje. Ja, da. Ja. Men, Iver? Ja? Hva var din første tur med ungdomsgruppa? Kan du fortelle litt om det? Min første tur med ungdomsgruppa, det var... Kan det ha vært 2018? Det var vel i januar-februar, tror jeg. Og det var en pilketur. Jeg husker vi egentlig skulle på harejakt, men siden det var så mye skare, så Åge har jo en dagsdrever som heter Herbert. Ja, ok. Så vi hadde tenkt til å... Bikkje, altså. Ja. Så vi hadde tenkt til å dra på harejakt med han, men siden det var så mye skare, så... får han så mye sår på potene, så da bestemte jeg oss for at vi pilker i stedet, da. Ja. Og jeg ble jo også introdusert av broren din, Konrad. Ja. Jeg husker, for at jeg har jo hatt jegerprøve like lenge som Konrad, vi tok jo den sammen. Det husker jeg faktisk. Ja, og så kom han bort til meg på skolen, og så spurte han meg, han hadde snakket med Åge, så spurte han meg om jeg var interessert i å bli med i ungdomsgruppa, fordi han var med fra før, da. Mhm. Og det var jeg selvfølgelig, så han spurte meg på en fredag, og på lørdag så dro vi vel på overnattingstur.
Akkurat. Dagen etter. Dagen etter. Hvis jeg... Da var vi oppe i Åsmerka, på Romeriksåsen, på Lautangen. Det var egentlig veldig morsom, eller det er ingen grunn til at jeg har fortsatt vært med da. For da ble jeg kjent med Mathias. Så Magnus kjente jeg litt fra før, ja. Men jeg ble jo bedre kjent med han. Så ble jeg jo kjent med Åge. Magnus Bakken. Magnus Bakken, ja. Og så hadde vi med sjeferen til Åge. Ja. Den er... Herbert? Svær. Nei, det er... Det er ikke Herbert. Det er Charlie. Det er Charlie. Det er Charlie. Absolutt. Han er jævlig svær. Du sier jo det. Så... Så jeg husker vi satt på kvelden her, Åge hadde gått og lagt seg, og så sitter vi andre der. Jeg hadde jo vært i skogen før, men det var mest sånn på dagen. Jeg hadde ikke overnatta i skogen så mange ganger. Og så går brannalarmen, au, au, au! Så jeg hadde aldri, i hvert fall aldri overnatta ved et vann på natta, så jeg var jo ikke helt klar over den der smellingen av isen som kom. Nei, nei. Og da er noen der som synes at spøkelseshistorie var morsomt, så vi lekte litt med det, sant, og fortalte spøkelseshistorie og sånn da. Og plutselig så smeller det noe så sinnssykt fra isen. Og det setter jo på en måte stemningen litt, selv om vi vet at det er fra isen, ikke sant, så blir det jo litt sånn... litt creepy. Det er ingen som... Ja. Altså hvis det er noen dyr her nå, det kommer en ulv liksom, det kan skje. Og så sitter vi rundt bålet der, og så klarer han der Charlie å snike seg ut fra teltet til Åge. Uten at de merker det, så er det jo, vi hadde jo ikke noe lys, så vi bare ser en sånn der veldig svær, for den veier jo 50 kilo den der bikkja da. Ja. Altså nå ser vi denne svære skikkelsen komme mot oss. Det var ikke så jævlig høye hatten akkurat da. Så det var første turen min, men du har ikke vært med på noen tur enda du? Nei, jeg har ikke. Jeg ble jo med i gruppa for en knapp måned siden. Ja, hvorfor da... må du bli med i gruppa? Nei, jeg har jo jakta litt smått med broderen, med Konrad Slyngstad, han der. Ja. Så han dro meg egentlig med litt på jakt, og så har jeg vært med på sånn far og sønnjakt med meg og pappa og Konrad, og så har det vært noen venner av meg og fedrene deres igjen da. Ja. Så jeg dra på noen sånn en gang i året bare, på rypejakt da, riktig nok. Ja. Og så har jeg på en måte ikke vært så gira på jakt, men så... Nå de to siste årene, etter jeg fikk jakte selv, og ikke bare gå og skremme av fuglen, men når jeg fikk bære børse selv, da syntes jeg det var gøy. Ja, det skjønner jeg. Ja. Det er noe helt annet. Jeg husker også denne, før jeg fikk jegerprøven og var med faren min på jakt, ja. Så var det liksom, det skjedde ikke så mye, eller ja. Du følte ikke det skjedde så mye, fordi du tenkte at, eller du gikk ikke med børse, så da er man jo ikke skjerpa. Så når man går med, eller... Ja. Du går og knekker greiner og... Det var litt morsomt første gang med det da, fordi at første gang eller jeg var med faren min på jakt, 2016 tror jeg. Ja, ok. Da var vi i, jeg har familie i Bardu, så vi var, ja, faren min var der på en lang helg. Og så jobba familien min der da, på den ene dagen, så da dro jeg og faren min på jakt på fjellet. Og da gikk vi på ski. Og så etter hvert så mistet jo jeg gnisten, eller fordi at det skjedde ikke noe. Den ser jeg. Og siden jeg gikk jo ikke med børse, og da er det liksom, jeg liker jo ikke å gå på ski. Så hvis jeg ikke kunne gå med børse, så var det liksom ikke så gøy da. Nei. Så jeg begynner jo å prate og ikke tenke meg noe om, og så kjører jeg og pappa nedover bakken på ski. Og så begynner jeg å prate da, så begynner jeg å stille han et spørsmål. Og pappa hadde med salongrifler på ryggen og ski og hagle, oi. Så det var litt mye. Og da letter det tre ryper, så da går jo fatteren på snørra, prøver å fire av et skudd mens han var på vei bakover. Ja. Så da ble jeg jo litt, da ble det litt mer morsomt med en gang i full situasjon. Ja. Men det var, det er en morsom historie å fortelle nå, fordi at det var den første full situasjonen jeg var i da. Ja. Så det vekket litt interesse når det først skjedde noe. Og litt humoristisk inn i der også. Ja, det var det, for han har blitt mobba mye for det. Ja, det ser jeg. Ja. Så det vekket, altså i de timene før hvor det ikke skjedde noe, så blir man det jo, spesielt når man er ung da, og ikke får jakte selv og alt det der, så er det jo ikke rart at man ikke synes jakt er så gøy.
Så når man altså når man 15-16 år og får gå med liksom et våpen. Det noe helt annet. Det noe helt annet. Det liksom ikke det liksom ikke bare å gå rundt med våpen. Det liksom høres jo lite rart ut egentlig da. Ja. At her går vi 15-16 år og dreper dyr med våpen. Ja, men det noe med det å fange sin egen mat da. Eller skyte sin egen mat. Ja, fordi det gjør vi på den far og sønn jaktturen. Ja. Så hvis vi får noen ryper der, så har vi innimellom spist det da. Ja, jeg og broren din også, vi var jo på jakt dagstur i Åsmarka for litt siden. Der skjøyte jeg en and, og den tok vi også på bålet, så det jo... Ja, det hørte jeg. Glemte den ikke riktig nok salt og pepper? Ja, vi hadde jo ikke tenkt, eller vi hadde egentlig ikke så mye trua da, vi dro jo egentlig ut for å være på tur. Ja. Men selvfølgelig, vi hadde jo lyst til å skyte noe. Mhm. Men, men det var liksom var det godt? Ja, det var jo godt, men det jo liksom ikke bare og, for vi hadde jo ikke med noen panne eller noe sånt. Vi stekte jo på en stein, og vi, ingen av oss jo kokker, så det ble jo ble egentlig ganske tørt fordi jæl kokte litt men, eller jæl stekte da. Men jeg synes det ble godt for det da. Det jo og kontra han der? Ja, smaker mye bedre når man har skutt det selv. Ja, den sier jeg. Det jo det samme som den var som skjøtten? Det var jeg. Det var eller Konrad skjøyt på den først. Men altså, den sank, eller den fløy mye lavere etter det. Det så ut som han kanskje skadet skjøyten da. Mm-hmm. Og da... Da fyrte du også? Ja. Kan hende at han nokka han ut. Så finisha jeg. vi ble jo enige om noe på forhånd her. Ja. For innspilling. Yes. Vi skal jo ta 60 sekunder på deg i dag. Yes. Det at du skal fortelle en litt artig historie fra en turrelatert historie. Ja. Og da tenkte jeg, jeg har tenkt ut en historie i dag som kan liksom påpeke at det ikke alltid som er like glamorøst å dra på tur. At det man skal ha orden i sysakene, og det er ikke alltid like lett når man er... ha mye energi og helst bare vil ha det gøy, og egentlig ikke er så interessert i å få opp teltet skikkelig og alt det der. Yes, da starter vi timeren. Yes. Jeg skal fortelle, når vi var på Hardangervidda i fjor, startet med første dagen vi kom fram, det var fint vær, alt var egentlig greit, vi hadde gått i ja, cirka en mil kanskje, underkant av en mil, og det var jo kaldt, så det var jo varmt hjemme, så... Men teltet til Sigve, som jeg skulle sommer, var ødelagt. Så vi brukte jo først veldig lang tid på å ordne det. Og så når vi endelig fikk i gang det da, så nå kan jeg slappe av, nå skal jeg fiske. Så finner jeg fram fiskestangen. Hiver vel en tokast, setter fast i en stein, prøver å dra løs, knekker stangen. Fisker med halv stang etter det, tar opp markboksen. Skal ta på mark, legge lokket ved siden av, kommer et vindkast, der var det lokket borte. Så da hadde jeg, og måtte jeg bare hive marken, for jeg hadde jo ikke noe jeg kunne putte marken i sekken i. Og jeg fisket med, ferdig. Ja. Bra historie. Utrolig bra, jeg synes at du... Jeg så på timeren at det var 1.03. Ja, da ligger det til. Det var bare 60 sekunder. Så jeg legger meg flat. Nei, når du har bikket 1 minutt, da tråkker du salaten. Ja, vi gjør det. Absolutt. Mm, jeg liker ikke helt det ordtaket. Du gjør ikke det? Nei. Si et ordtak du liker. Men, ja. Sånn. Nei, men det sånn kjent første gang vi prøver det her. Det spennende. Vi har tenkt til å prøve å få episode med mange flere av de som er med i Wild Nittal. Mange gode ideer på lager. Vi har veldig lyst til å få med noen av lederne som kan kjøre litt læring, at de kan komme med noen tips, jakttips, fisketips, turtips. Ofte noen morsomme historier. De har noen historier på lager. Absolutt. Bjørn Berntsen er en rakker der, Bjørn Ørsen. Vi vil veldig gjerne ha deg med på en podcast. Så vi gleder oss selvfølgelig til flere turer, fordi flere turer blir flere historier. Flere historier blir flere podcaster. Ja, og det er litt kjipt nå med korona. Det er vanskelig å få til turer. Det er vrient.
Det det. Man skal helst ikke reise utenbygst hvis man ikke har hytte. Man skal... Hvis det ikke nødvendig, da. Ja. Så vi prøver å holde oss i Nittedal, så godt som det mulig. Og så det jo begrensning på hvor mange man kan være. Så det gjør det jo litt vanskelig å få til en tur med hele Wild Nittedal. Men altså, det går seg til etter hvert. Vi har mange år igjen å leve, forhåpentligvis, så det blir... Det ikke, vi har ingen plan om å slutte her. Du sier noe der, Iver. Ja. Så ja, vi ser frem til å fortsette med det her. Det blir spennende å se. Håper det slår an. Håper vi kanskje ser, eller at det noen som ser det her, som tenker at det kan være interessant for dem, og bli med i ungdomsgruppa videre. Så hvis du bor i... Akershus, eller Viken. Ja, det blir litt vanskelig hvis du bor i Fredrikstad, men hvis du har lyst, for all del. Bare å slenge seg på. Send oss en melding på Wild Nittedal på Facebook. Ja. Det kanskje ikke det vi heter. Hva heter vi på Facebook? Ungdomsgruppa Nittedal. Døper navn til Wild Nittedal nå. Ja, Wild Nittedal på Facebook. Fått litt innspill fra produksjonssjef her. Send melding til Wild Nittedal på Facebook, på Instagram, hva som vi helst. Vi svarer fort. Er det noe du lurer på rundt ungdomsgruppa, også bare send oss melding. Ja. Det er veldig godt miljø. Det er det absolutt. Veldig sprudlende folk. Ja. Ikke veldig mange som... Så er du interessert i jakt, så finner du folk som er interessert i det samme, og kan få deg nye venner. Absolutt. Så er det... Ingen som slenger noe dritt, eller... Det er det, og det er, men det er litt for humoren sin del. Det er det. Men ikke dritt-dritt. Det er mer sånn dritt-dritt-dritt. Det er ikke noen mobbing. Det er ikke mobbing, det er dritt-dritt. Mm. Ja. Ok, da tenker jeg vi runder av der. Tusen takk for at dere så på. Gjerne følg oss på Instagram. Abonner på YouTube-kanalen vår. Gjerne legge igjen en liten like. Like. Thumbs up. Like Facebook-siden vår. Det han sa. Og så snakkes vi i neste episode. Adios. Adios. Det bra. Jeg tenkte følg Atorgar på Instagram, men det på Instagram. Per Buttefjell.